Hei dere! Hallo! Skogens beskyttere må vente litt, ja. Men vi skal lage en ny serie i dag, lørdag 28. mars 2015. Og den heter... Den uventede reisen! Og vi bruker en app som er ny. Ja, det er akkurat som VideoStar, så bortsett fra... Det er uten å se. Ja, det er veldig bra, det er veldig bra. Vi bare elsker disse effektene. Ja, det gjør vi. Så vi elsker den nye scenen som vi skal lage. Ja, den kommer til å bli veldig gøy. Ja. Ah, vi ser rar ut. Kjeft! Vær så snill. Vi bare tester disse effektene nå. Ja. Den kommer til å bli veldig gøy. Ja. Og den skal vi lage når kameraet er ladet. Ja, det var litt litt. Men ja, det var det. Og ha det bra. Ha det.